Vent litt. Kom med här inne. Nej, nej, nej. Ikke tänk på det. Kom igjen, jeg sa om det der! Du får ikke gå på do! Sett deg ned! Jeg hater dere! Hvem var det? Nei, det er Ragna. Hun er norsklærer. Ja, og hun skal også få mer lønn? Ja, nei. Hun må jo på en måte det da. Hjelp! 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 Jonathan, du får ikke gå på do! Nei! Ja, jeg kjenner at jeg er fremdeles ganske skeptisk. Fuck deg, Ragna.